Men Plankton, alt er bedre når du jobber i team. Skal du liksom begynne å synge også nå? Teamwork. Vi klarer hva som helst med litt teamwork. Tror du ikke det, min venn? Nei! Teamwork er nesten alltid bare noe teamherk. Det skjønner du sammen! Men jobber vi sammen, er saken grei. Ikke noe er umulig for deg og meg. Jeg jobber heller for meg selv. Sammen med meg blir du mer propell. Jeg gjør tingene best helt på egen hånd. Og hva om du må finne noe høyt opp, sånn? Men jeg måler for en veldig pussig hissig postapokalyptisk hopp. Vel, det er jo derfor du må ha en partner som kan hjelpe deg med den slags jobb. Jeg blir en hammer, du blir en stift. Jeg legger båt og du drar på vift. Jeg er blomsten, du er aroma. Vel, jeg befinner meg snart i koma. Kom igjen, jeg hjelper deg og du stemmer i. Det er bedre når du pluss meg er lik vi, som jobber sammen i harmoni. Hånd i hånd gjør vi ting i steam, for alt blir umulig når vi er et team. All right, du kan sette meg ned.